klarer ikke! Hvorfor meldte jeg meg frivillig til å lage dessert til Lady Synchrons etter konserten? Du vet at stilen hennes er så knivskarp at jeg kan kutte en kake med den! Vi kan hjelpe til! Vi er så å si Lady Synchrons-spesialister! Chrissy tvang meg til å se alle videoene hennes. Jeg har lest alle artiklene. Kirsty, vi vet absolutt nøyaktig hva hun liker. En pie-hull pie! En T-rex kakepulle! En banana spontana! Dobbelpiskede muffins! Dette er Lady Synchron. Hun liker dobbeltpiskede muffins. Det er kakapolis eller ingenting. Jeg lager min egen! Da var vi klare. Åh, de ser så gode ut alle sammen at jeg blir forvirret. Lady Synchron må bare velge. Ja, min. Som om... Dette kommer ikke til å gå bra. Nei! Hva kommer Lady Synchron til å tro? Jeg tror at du har fanget min knivskarpe stil i en kake. Briljant! Godt at vi vet nøyaktig hva vår favorittstjerne liker. Ok, på en måte. Så bestod vi inspeksjonen, Oberst Chrissy? Absolutt. Disse bildene går rett inn i mitt beste venneralbum. Fordi det handler om oss som gode venner og som ser bra ut. Og ikke glem å smile! Jeg ga dere en plassering av en grunn. Det må være Shani, Kirsty, Lia, Laila, meg og så Polly. Hei! Hvem trykker på knappen? Ikke kult! Den er ødelagt. Jeg fikser den. Ikke så det jeg ville ha! Fikser det! Alle sammen, prøv å være rolige! Ferdig! Gjør dere klare! Smil! Jeg synes du sa at du fikk... Jeg skal fikse den neste! Nå! Disse skal ikke inn i mitt album! Chrissy, håret ditt er så... Wow! Se et bilde av deg som ikke fikser en ting! Det er ganske morsomt. La meg se en gang til. Beste bildene av venner som er beste venner noensinne. For kul for deg og meg. Lady Synchron, her kommer jeg! Kan du forklare? Så, de er i denne konkurransen. Vinneren får et besøk av Lady Synchron. De tror de allerede har vunnet. Det tror ikke jeg. Å nei, hvem skal fortelle dem det? Jeg har en idé. Ikke jeg. Kanskje de ikke behøver å få vite det. Jeg sa at vi kom til å vinne. Hun ser høyere ut på TV. Ekkelt. Hun er så stilig. Vent, det er favorittene hennes. Ja, alle vet at hun elsker ansjos. Vent, dette stinker. For kul for deg og meg. Jeg kan den. Ok, jeg hadde ikke planlagt så langt fram, faktisk. Ok, jeg kan ikke hele greia. Saken er, dere vant ikke konkurransen, og jeg tenkte ut falske Lady Synchron. Skulle ha fått henne til å spise en ansjos. Juhu, diva på dekk. Jeg vet at han ikke kan hele greia. Jeg henter ansjosen. Er egentlig glad vi ikke vant, da. For dette endte opp med å bli så mye moro. Før hver bursdag gjemmer vennene mine en stor presang. Og så finner jeg den og kikker. Jeg er så dårlig på tålmodighet. Men de blir flinkere til å gjemme. Aha! Jeg elsker jakten. Rick. Polly vil absolutt lete der, så jeg gjemte den store P på mitt favorittsted, Laila. Ok, Lailas favorittsted, kjøpesenteret! Laila, virkelig kjøpesenteret? For lett! Jeg gjemte presangen på toppen av oversiktsfjellet, der den er trygg for presangskikkende Polly! Shani, de har ikke peiling på hvem de har med å gjøre. Superenkelt! Det må være bursdagskaken! Flytte de igjen! Den store overraskelsen er hjemme hos Polly. Smart!
Likte du presangen din? Hvilken presang? Noe du ikke kunne kikke på! Eventyr! Vi jobbet virkelig hardt med det! Ha, en villgåsletende søpplejakt-ting? Var det presangen min? Ja! Likte du det? Det var min idé! Nei, det var det ikke! Det var vår idé! Håper du hadde det gøy! De vet hvem de har å gjøre med! Beste bursdagspresangen noensinne! Kom igjen! Jesp! Det var ikke noe plask, ja! Dette er et plask! Se opp! Mageplask! Ah! Beste plasken noen gang! Og det, bjørnebobla, er sånn du... Bjørnebobla? Bjørneboble? Bjørneboble! Hvor er hun? Bobler kan per definisjon ikke drukne. Ikke tale om! Du ødela henne! Hvordan kan vi skille fra... Kutanter har ikke foreldre, vel? Vent, det er lett. Vi setter henne sammen igjen. Kan vi gjøre det? Ja, gjør det hele tiden. Ok, første gang. La oss pakke sammen noen bobler. Og det var alle sammen. Bjørneboble, kan du høre meg? Ok, det gikk ikke som planlagt. Det er en frankenboble! Bjørneboble! Bare å innrømme det. Bjørneboble fikk oss til å få til den beste flasken noensinne. La oss gjøre det igjen! Vi så deg komme. Jeg var ikke redd. Vi kjenner alle triksene dine, Polly. Du kan ikke skremme oss. Godt forsøk, men er dere sikre på at jeg ikke... Blackout! Hei, cool! Hei, vi er ikke redde for mørket heller. Men jeg skulle gjerne hatt en lommelykt. Greit. Kommer straks tilbake. Feil! Jeg snikker nå. Rett bak deg! Å, kom igjen! Jeg trodde dere kunne alle triksene mine. Og hjelp med denne! Og denne! Det var moro! Ikke sant? Unnskyld! Å, unnskyld på ordentlig! Å, ingenting å være redd på! Ok, kanskje det er det. Rick, folkens, er det noen her? Ok, alright. Antar at jeg ikke kan alle triksene deres. Bra gjort! Hvile? Vet dere ikke hvor vi er? Se øynbrynet mitt vokse ut for å late som om jeg bryr meg. Vi er midt i Bermuda-rektangelet. Du mener Bermuda-triangelet? Å nei, Bermuda-rektangelet er mye verre. Verre? Som er hvordan da verre? Se! Et sunket piratskip! Dette kan være vitenskapelig viktig. Vi har ikke mye tid. Piratene fra Bermuda-rektangelet kommer til å angripe. Jeg stikker rundt vannballongene. Det er alt vi har. Så nå vet jeg hvordan vennene mine oppfører seg i en krise. Men det de ikke vet er... For mye vekt på én side! Rick, Shani, Kirsty, alle sammen! Gå til høyre og vær klare for action! Blir angrepet? Jeg mener, sett på alarmen! Angrip! Denne spenningen varer ikke lenge. Ikke lenge nok for meg. Så jeg planla på forhånd. Klar for mer action! Perfekt bilde! Laila, vi har det travelt. Bare 30 minutter til sollyset når fossen. Jeg mister det perfekte bildet. Vi kan ikke gå dit i dette. Det er ikke noe vits i å ta et bilde hvis ikke vi ser bra ut. Og det er ikke noe vits i å se bra ut hvis vi ikke kan ta det bildet. Lia vil ha bra lys. Laila vil ha gode sko. Og jeg vil ha en fin opplevelse. En snarvei, Polly! En snarvei gjennom ekkelt stikkende kjoleødeleggende bjørnebær. Er det din gode idé? Det var.
Men under funker også. Virker for hvem? Førstemann til toppen! Å, disse skoene var ikke laget for dette! Eller dette! Noen flere gode ideer? Min beste så langt! Jeg måtte spørre! Akkurat i tide! Ikke perfekt! Se på klærne mine! Selvutløseren! Fortere! Se her, du! Nå er dere perfekte! Perfekt gjørmete! Perfekt bilde! Sistemann er et rattenbegg! Vent! Ikke tale om perlen min! Borte! Du stjal perlen min! Perleskurker skulle vært straffa! Laila trekker ingen konklusjoner. Hun tauer dem inn. Du vet at det er en østers, ikke sant? Og østers lager perler. Hæ? Vær snill! Jeg vet hvor perler kommer fra. Butikken! Gi meg perlen min! Det er tegnet mitt til å gå og surfe. Min! Polly, det er greit! Jeg fikk den tilbake. Hei, folkens. Det stikker! Ditt sjøvannhovne, skarpskjellede beist! Du kan ikke få meg til å gi den tilbake! Den er min! Aldri! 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 Er det alt du har? Ha! Jeg vinner! Dette er den peneste. Litt flaut. Vel, se på alle perlene jeg har nå, da. Bare mine. Råkull, tror jeg. Men Laila, perleskurke burde blitt straffet. Unnskyld! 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 Du gjorde det riktige. Å, du har bare 10 000 igjen. Unnskyld!